Dios. Let the game begin. Padda! Padda! Ok, dere klar? Ja. Det er grunn til å frykte. Sannheten time har kommet. Gjør deg klar for paddens mørke lek. Nei, fy faen! Altså, Mario, du ser så glad ut. Altså, jeg kjenner at jeg får grøsninger på kroppen. Denne paddens mørke lek. Jeg er stygt redd for at den kommer til å gå hardt utover meg. Greit, da kommer dagens første. Bettina! Nei, faen! Nei, vent, Bettina. Hva føler du for Johannes? Er det bare sex, eller er det følelser også? Det er ikke bare sex, men jeg skulle ikke heller si at det er følelser, kanskje. Men altså, jeg liker det kjempegodt, og gjør det bedre og bedre kjent hver dag. Ja. Og jeg tykker selvfølgelig om han er mer enn en venn. Det er koselig. Det jeg tenker når Bettina sier at det kanskje ikke bare er elsking, men at det kanskje også er noe ekstra der i at det er veldig hyggelig å høre. Og jeg har begynt å kjenne litt på det siste når vi har fått mer tid, at ja, det er litt, litt gode vibber i lufta mellom oss. Det er gjensidig kjærlighet og elsking. Johannes, om ikke Bettina hadde vært her, hvem hadde du ligget med? Ja, okay. Nei, men hvis ikke Bettina hadde vært her, så, og hvis jeg skulle ligge med noen, så hadde det jo sikkert vært Martina, da. Christian! Bruker du Caroline kun for sex, eller har du følelser for henne? Det kan jeg egentlig veldig svare på. Det er at, jeg trodde ikke jeg hadde sjans på deg, for du er en sånn pen jente. Når jeg finner ut at jeg har det, så blir jeg veldig glad. Og jeg synes det er verdens morsomste person. Men det kan være litt fordi du ler av alt jeg sier også. Men jeg koser meg veldig mye med deg, og jeg er veldig glad i deg. Så jeg får se hva som skjer på utsiden, men her inne i hvert fall så føler jeg at vi to er veldig eksklusive. Og vi har det veldig bra sammen, og sånn har jeg lyst til å ha det. Sa du eksklusiv? Oh, ja. Du er koselig, da. Ja. Det er veldig hyggelig, da. Så det føler jeg for deg, da. Kiss. Altså, jeg og Karoline har snakket om å bli eksklusiv her inne, og det er jo ikke så rart, for jeg har ikke lyst til å ha sex med noen av de jentene heller, da. Så da går det jo greit. Så da er det jo da er det egentlig vinn-vinn for oss to, for da vet jeg at hun ikke gjør noe annet bak ryggen min, og jeg gjør ikke noe annet bak ryggen hennes. Victoria, hva er følelsene dine for Mario nå? Hvordan føler jeg har følelser for Mario? Selvfølgelig har jeg det. Jeg hadde vært psykopat om jeg ikke hadde følelser. Jeg har vært med denne karen fra dag 1, liksom. Jeg elsker hvordan han får meg til å føle meg bra, liksom, og føle meg trygg. Så du vet, du er den beste som har behandlet meg bra opp igjennom så mange år, liksom. Så jeg setter veldig stor pris på deg. Det gjør jeg. Det var så fint! Ok, Kristian, hva skal du si nå? Hva negativitet kommer som her nå? Jo, ok, men skal bare si noe. Altså, hvordan føles det for deg, da? At Mario lå med Martine i mellomtiden, når du hadde de samme følelsene? Jeg ble veldig, veldig såret når jeg hørte at han hadde legget med noen andre. Selvfølgelig, liksom. For jeg hadde en forventning om at han klarte å holde seg mens jeg var utenfor villaen, liksom. Det jeg bare følte at det var en selvfølge på en måte. Mm. Det som er at før jeg røyket ut, så var jeg veldig usikker på hva jeg ville, og det visste han Mario. Jeg sa til han før resten, jeg sa til han, kos deg her. Ja. Men jeg mente ikke knull noen andre. Nei. Det gjorde jeg ikke. Jeg. Men den respekten han viser meg før og etter jeg kom inn igjen, det er det jeg setter pris på. Det er det, ja. Det er det jeg setter høyt på skalaen. Ærlighet og respekt. Så det er alt jeg trenger, er ærlighet, liksom. Hadde han gått bak ryggen min og ikke fortalt meg hele sannheten, det var en helt annen sak. Det er mest sannsynlig ikke tillit han. Men det var det jeg sa til deg, liksom, at vi hadde ikke noen sånn relasjon på den måten at jeg var kjæresten din, liksom. Og at jeg var med Martine. Jeg angrer ikke på at jeg var med Martine, for Martine er en jævlig bra jente. Men det var det jeg sa til dem en gang etterpå. Vi hadde liksom ikke den relasjonen. Men dere er to bra jenter, og det er sånn det, liksom. Jeg kan ikke blame han for det som skjedde. Nei. Oppriktig, liksom. For han vet ikke hvor han hadde meg. Ja, han har vært helt fantastisk, så ja, det er ikke noe mer jeg kan gni på der. Er dere litt eksklusiv her inne? Jeg tar det sånn jævla selv, for jeg har hatt meg eksklusiv. Selvfølgelig hadde du knullet noen andre her nå, mens jeg bare lepset til deg, altså. Herifra til helvete! Vi er eksklusiv, og... Men vi er ikke i et forhold, og det kan ta tid.
Du driver og demper tingene, virker det sånn. Jeg demper tingene? Ja, det er akkurat det du gjør. Det virker som at jeg driver og trykker deg opp i skyen, og du demper tingene. Jeg gjør jo ikke det. Du sitter jo her og gjør det. Hvordan kan jeg si? Jeg sier det er eksklusiv. Etter natten og kveld med Victoria, så har jeg liksom blitt sånn at jeg nesten har følelsen av at vi er et par, og jeg har ikke lyst til å gå inn i noe forhold, og da føler jeg meg sånn klemt på en måte. Men jeg er veldig glad i Victoria, men kjæreste er ikke det jeg er ute etter. Vil du se mer av Ex on the Beach Afterski? Vil du ha mer drama? Klikk her for å sjekke oss ut på Discovery Plus. Sjekk oss ut på YouTube. Abonner her. Abonner her. Ex on the Beach. Ex on the Beach. Afterski!